Velkommen til Filmfrosk julekalender, luke 1. Det stemmer. I desember vil du få en ny video hver dag. Se på hver video som en luke i en kalender. Filmfrosk julekalender. I dag er det 1. desember. Det er 1. desember. I dag. Hæ? Siden det er jul, så burde vi vel prøve å få det litt koseligere. Det her, det holder ikke, så... Nei... Ja. Vi tar det igjen, vi tenker jeg. Kan ikke begynne med full julestemning fra første dag. Nesten full bare. I den julekalenderen her kommer jeg til å... Ja, jeg kommer til å anmelde en del filmer. Jeg kommer til å ha noen tester. Kanskje en og annen konkurranse. Og jeg kommer til å snakke om noen julekalendere. Og det tenkte jeg at jeg skulle begynne med, siden, ja, det virker jo naturlig, siden det er 1. desember og sånn, ikke sant? Så i dag tenkte jeg skulle begynne med en gammel klassiker, nemlig Amalies jul. Oh yeah, det her er koselig. Ja, den her er gammel, kanskje hovedsakelig de litt eldre av oss som husker den best. Jeg husker den, jeg var fortsatt ganske liten da den kom ut, faktisk bare 9 år. 9 år gammel, for den kom i 1995. Kan du regne ut hvor gammel jeg er? Nei, ikke gjør det. Amalies jul handler jo da om Amalie som flytter inn i et digert gammelt hus, og i stallen som tilhører det huset bor det nisser. En liten nissefamilie med en nisseunge som må nisse nok nissestreker og nissegleder til å bli langluenisse. Sånn er det med den saken. På rollelista finner vi blant annet Anne-Marie Ottersen som Amalie selv, og Britt Elisabeth Hågensli som nissemor. Det er jo Holle Fredrikssons fabrikk, det. Vi har også Pia Borgli som nisseungen, og Jan Hårstad som Blomster-Johan, som blir stadig utsatt for nissestreker, stakkar. Og for ikke å glemme, en av de som gjør at jeg liker den serien her ekstra godt, Harald Heide Steen Jr. som nissefar. Han har en helt spesiell screen presence, et komisk talent som, ja, nesten mangler sidestykke. Og jeg synes det er så trist at han er død. Men heldigvis bidro han med masse god underholdning i sin levetid. Men ja, han er et høydepunkt for meg. Jeg får litt lyst til å le bare av å høre stemmen hans på en måte. Jeg må bare vise et kort eksempel fra julekalenderen. Første episode. Nissefamilien våkner etter en 11 måneders dvale. Går jeg utifra. Hør på den lille latteren her. Er det mulig å ikke dra på smilebåndet når du hører den latteren? Og den stemmen der... Det er bare et eller annet magisk med det. Amalies jul er som sagt ganske gammelt. Det er faktisk så gammelt at det har litt av den gamle dager barnetv-følelsen. Det er ikke alltid en bra ting, men her så synes jeg det er en, ja, bra ting. Serien ligger ute på NRK Nett-TV, så det er bare å se den der. Jeg kan faktisk nesten ikke se på det, fordi jeg er så nostalgisk av meg at det gjør nesten vondt å se på det. Prøvde meg på første episoden, og jeg skal... Ja, jeg skal kikke på det i løpet av denne siden, tror jeg. Men det er meg da. Jeg anbefaler deg å ta en kikk. Det kan jo kanskje bli litt overdose med gjentagende ting. En nisseoverdose med nissegjentagende nissereplikker. Men det er jo en stor greie med julekalendere. Du har sånne punchlines, eller du har sånne ting som sies mange ganger. Jeg husker faktisk at jeg og en venninne, en som heter Miriam, med en fløyelsmyk sangstemme, kan jeg legge til. Vi pratet og tullet litt om det her helt tilbake på barneskolen. De tingene som spesielt nissemor sier gang på gang, mange ganger i hver episode. Sånn er det med den saken, og så videre. Og nisse, ja, nisse, alt er nisseting. Jeg skal ikke si så veldig mye mer om Amalies jul, men jeg skal avslutte med noe av det aller kuleste. Og det er at det universet vi befinner oss i Amalies jul, det er jo det samme universet som Jul i Blåfjell. Fordi de to universene, Amalies jul og Jul i Blåfjell, mikses jo sammen i Jul på Månetoppen. Rødnisser og blånisser møtes. Hey, who are you? Shared Universe. Det er veldig populært nå for tida med Marvel og Universal og alt mulig sånn, men på den tida var det veldig sjeldent, og jeg må da få legge til at alle bøkene til Stephen King foregår i det samme universet. Men ja, Shared Universe, det er veldig kult, og det er kult at de kombinerte det. Nisseungen er jo så vidt med i Jul på Månetoppen, selv om det var jentungen som var hovedpersonen der da. Det var min lille snakk om Amalies jul. Jeg kommer ikke til å gi noen score til det, fordi at jeg vil ikke rangere akkurat julekalendere på den måten. Jeg liker den godt, og det er koselig julestemning. Da kan du vente i spenning på hva som blir neste julekalenderen jeg kommer til å prate om en eller annen gang i løpet av desember. Så får du ha en riktig god 1. desember. Kose deg masse. Bare nytt tida. Det går sånn, så er det jul, og sånn, så er det stusselig januar. Et helt år til neste gang. Takk for meg. Håper du liker det her, og vi prates i morgen.